Det er i dag 100 dager siden Parisavtalen ble framforhandlet. Hva har skjedd i løpet av de 100 dagene? For det første så har det skjedd en del ting rent formelt. Fiji ble det første landet som ratifiserte avtalen, og det skal være et stort møte i New York 22. april for å signere avtalen. Parisavtalen er et rammeverk, og dersom den skal lykkes er det helt avhengig av nasjonal gjennomføring. Så hva har skjedd på nasjonalt nivå etter møtet i Paris? Det første er at klimapolitikk har åpenbart falt på dagsorden, fordi andre saker har dominert nyhetsbildet og dermed også politikken. Jeg skal se litt nærmere på tre av nøkkelaktørene, USA, EU og Kina. I USA så den største nyheten at Obamas klimaplan ble satt på vent frem til juni av Høyesterett, og det har skapt en del usikkerhet rundt USAs evne til å etterleve sine forpliktelser. EU har vært dominert av immigrasjon og fortsatte økonomiske problemer. I tillegg er det en mulighet for Storbritannia å trekke seg ut av EU, og det kan være følge for klimapolitikken, blant annet fordi EU og Tyskland er blant de store landene som presser på for en mer ambisiøs klimapolitikk med større kutt, mens andre land som Polen og Italia for eksempel bremser opp. Kina er lyspunktet i dette bildet. Kina er i ferd med å vedta en ny femårsplan som inneholder en innskjerping av klimamålene. Det er ikke veldig tydelig, men retningen er ganske klar. Kina opprettholder presset det fram mot Paris og fortsetter å gjennomføre en ganske aktiv klimapolitikk.